Velkommen til episode 3 av Terningkast spiller Dungeons and Dragons. I forrige episode hørte vi våre eventyrere bli overfalt av en gruppe sleipe gobliner som slo dem i svime og rundt i alvogna deres. Vil våre eventyrere søke hevn over goblinene, og vil Grimar finne igjen ølet fra vogna? Følg med og finn ut! Så dere sier ingenting til hverandre, dere bare begynner å marsjere liksom bestemt og bitter alle sammen gjennom skogen? Jeg prøver å si liksom, hei gutta, er dere sikre på at vi bare skal trampe inn her? Greit med litt forhåndsregler, er det ikke? Jo, men du kan jo se sporene, er det... Du går først, du. Ja, men greit er at vi er sleit mot fire nå. Og de her er, hvertfall, de er, det er snakk om tre ganger så mange. Er det her noen sjakktrekk, egentlig? Men uten tingene mine, så er jeg død allikevel. Jeg må ha tingene mine. Ja, men du død allikevel, du lever jo nå. Ja, men alt gullet mitt, alle tingene mine, det jeg lever av, det er borte. Ja, men så det er død eller... Eller være fattig. Disse goblinene må utryddes fra jordens overflate. Vi må bare passe på at vi har overraskelsesmomentet denne gangen. Mm-hmm. Vi må lede et spydangrep inn i leiren deres. Mm-hmm. Ja, det er litt vel å ta i. Vi gir oss litt utgang. Ok, men da kan vi sende dvergen inn der. Det er greit for meg. Det kan vi se på. Nei, men, kan vi dvergen tenker. Nærme oss det her litt forsiktig, i hvert fall se på det vi møtte på. Ja, marsjerer dere i den orden dere, eller den rekkefølgen dere går nå? Jeg marsjerer ikke. Eller, ja, ok, dere går da. Hvis jeg går foran, jeg er så sikker ut til. Jeg går rolig. Jeg går foran, på sikker ut til. Hva sier du, Gavrant? Jeg går foran. Du går foran? Men jeg har også da, når jeg er natural explorer, even when you are engaged in another activity while traveling, such as foraging, navigating, or tracking, you remain alert to danger. Bare sånn. Ok. Ok. Mm. Men jeg går foran. Så du får bonus, du får bonusen din på... Ok, ja. Mm, ja. Du får rulle for perception da, tenker jeg. I stedet for bare bruke passiv. Mm. Ja, jeg får bare litt med på sånne ting da. Ja. Og vi er i skaven her vel. Kulgan, hva gjør du? Jeg prøver å ikke bli overrasket av gobliner. Ja. Grimar, er du noe spesielt du holder på med? Går du bakerst, midten? Jeg kan godt gå bak Gabrant. Mm. Ja, du går bakerst, bak Gabrant. Gabrant. Mm. Mm. Når det har gått cirka 10 minutter ned stien, så begynner det å åpne seg litt i skogen. Dere merket at det var litt tettere langs veien, og det begynner å åpne seg litt, og stien blir litt grann videre. Og Gabrant, som går forrest og har aktiv perception, kan gjøre en wisdom perception check. Jeg får bare... Jeg går ikke midt i veien, hvis det er en brei vei, liksom. Det er en sti, det er en sånn skogssti som er tråkket inn. Det er ikke plass til hester eller noen ting. Det er en vanlig sti. Ja, da bare vurderer om jeg bare skulle gått liksom en meter inn i skogen, liksom. Ja, du går langs kanten inn i skogen, ja. Jeg lurer på det. Ja. Perception er wisdom, så da får jeg for... when you make an intelligence or wisdom check related to your favored terrain, your proficiency bonus is doubled if you're using a skill that you're proficient in. Jeg er proficient i perception. Mm. Så du får pluss... 4 proficiency da, i stedet for pluss 2. Ja. Ja. Så jeg får egentlig pluss 6 totalt, jeg ruller 9 da, så jeg er 15. Ja, du kan se at med den lyset fra lanternen din, så ser du det et lite gjenskinn, bitte så vidt du oppdager det, et bitte gjenskinn i en tynn snøre som går over stien deres. Det er noe som du da nærmere ettersyn ser at det er en... Hva heter den på norsk? Snare, ja, en snare, ja. Så den som da utløser den vil mest sannsynlig bli hevet opp i trærne. Ja, da ser jeg for meg at vi ender med en sånn der... Det er ikke vanskeligere å komme seg rundt enn å bare ta noen steg rundt stien og gå videre. Ja. Tråkke forsiktig over og komme seg av gårde.
da sier jeg ifra. Ja. Pass opp. Ta ekstra godt steg over den her. Bra spotta, menneske. Hvis du ikke skriver på siden av deg, det gjelder deg også. Flott. Hadde vi gått der ut hvor du går, så er det ikke sikkert vi hadde sett den her, så bare... Ja. Bra catch. Ja, 10 minutter til, så er veien enda litt bredere. Nå er den cirka... Det er fortsatt ikke en vei, det er fortsatt en sti, men den er cirka en meter i bredden. Mm. Så nå går det an å gå to og to, hvis man ønsker, men du kan gjøre enda en perception check. Mm-hmm. Det ble ganske bra. Det er 19 pluss ja. 6. Du ser at det ligger litt sånn unaturlig plasserte løv langs kanskje sånn 2x1 meter kvadrat langs stien. Med litt sånn, det ser ut som det er ment skulle se tilfeldig ut. Men for dine øyne så er det ganske, ganske tydelig plassert av en grunn. Og du kan ganske godt tenke deg at det er et det er ikke helt solid grunn under de løvene. Ja, nei, men da informerer jeg mine medsammensvorne, og vi beveger oss rundt. Ja, så dere kommer dere rundt fallfellen. Nå merker dere, nå kommer nærmer dere dere mer og mer et åpent område og en fjellvegg i horisonten, en fjellskråning som er ganske høy, er cirka, ja, kanskje 100 meter i høyden oppover. Bratt fjellvegg. Og dere ser, kan ane en liten bekk med en huleinngang borte i fjellveggen. Når dere kommer så langt, så skal dere få lov til å tillegge dere selv 75 XP. Joho! For god felle... Spotting. Fellespotting, og oppdaget stien og kommet dere så langt. Bare 275 igjen. Ja, ikke sant? Skal vi se. Ingen av oss fikk noe for combaten i sted. Nå skal vi begynne å bruke den tavla her litt, så dere får si fra hvis det er noe som blir rutinlig eller ikke. Men det dere kommer til nå er, det er da fjellegg som går sånn cirkus sånn. Med da en bekk. Som med en åpning, eller først så har vi en åpning her da. Og det så dere ser da, kommer rett på fjellveggen. Det er en hulåpning hvor det da renner en liten bekk gjennom. Den renner ned ut av hulen. Ja. Og da på høyre siden av den hulen, her sånn, så er det en liten sti som leder inn i hulen langs bekken. Så dere kan se bekken da gå litt innover i hulen sånn. Og langs fjellveggen her, så er det ganske mye busker, og det er også noen busker liksom plassert. Som på høyre siden av bekken da, så er det ganske godt tett med busker der. Hvor kommer den stien vi går på? Dere kommer opp her cirka, inn i åpningen. Ok. Og ser da hulingangen. Så der kommer dere inn. Dette er det dere ser. Jeg tror jeg har lyst til å gjøre en perception check på buskene. Ja, på buskene. Hvem av dem? De som ikke er helt inn til veggen. De på andre siden av bekken. Skal vi se, jeg skal bare... Ja, de som er langs bekken her. Ja, de langs. Da ruller du perception? Ja, da ruller jeg perception. Er vi fortsatt i skog, eller er det fortsatt en skog? Hva sa du? Nei, nei. Egentlig ikke. Egentlig ikke. Nå er det mer et åpent felt, eller åpent fil, da. Ja, men den er greit. Det er greit. Da har ikke jeg... Ja, da mistet jeg 2 i bonus, da, men jeg rullet en 17 pluss 4, som er 21. Du ser ikke noe spesielt. Det ser ut som det kan være et åpent område på baksiden av... buskene, du ser at kanskje det ikke buskene er så tette som de ser ut fra første øyekast. Men du ser ingenting i buskene. Nei. Det er greit. Jeg tror jeg har lyst til å sjekke i andre også, hvis det er mulig. Ja. Bare sånn for sikkerhet. Da ruller vi den her også. Det ble ganske revet. Det er 3 pluss 4 er 7.
3 pluss 4 er 7. Ja, nei, det ser ut som bare helt normale busker langs veldingen. Ja, men de ligger jo helt inntil veggen nå, så jeg aner ikke noe. Jeg lukter egentlig ikke noe sånn kjempefare der uansett. Jeg foreslår at vi går... Bekken er såpass grunn at dere kan traske over den sånn, ja. Med vann opp til midten av leggen, cirka. Ja, ok. Jeg foreslår at vi går sør rundt den busken, de buskene til øster, og så kommer vi langs fjellveggen. For da har vi dekket den ene siden vår. Da kan de bare flanke oss fra en side. Så dere går over bekken og opp til åpningen Nei. Mellom fjellveggen og busken? Vi går sør rundt busken. Der? Ja, der er det, glemte jeg å si, men den er, det er tett ned her, og så måtte er det. Ja. Så det er eneste åpningen inn dit er oppe ved fjellveggen. Okay. Ja, ok. Vi kan ikke sketsje i det helt tatt at du måtte si frem akkurat det. Nei, men siden han lurte, så er det er bare følger ja, ja. Det kartet jeg har her. Ja, men det er greit, det er greit. Ja, jeg er dan for at vi lusker litt, jeg egentlig. Ser dere at, ja, at det går da en sti langs? Ja, jeg kan tusle... Tusle opp langs bekken, jeg. Opp, går du over bekken, eller opp på den siden dere er? Den siden vi er, til vi kommer frem ja. Til hula. Du trasker oppover der, til du er ved hula. Ja, så du steller deg ved hulåpningen, og... Ja. Titter inn, du har mørkesyn, så du ser at rett innenfor på høyre side, langs den siden hvor det er en sti langs bekken, så er det også en inngang til høyre. Du ser også litt lenger opp at det begynner å åpne seg inn til venstre, og at bekken bare fortsetter oppover. Det blir litt brattere og brattere lenger inn i hulen, og det er noen trinn sånn innimellom bortover her. Er det en naturlig hule? Det, åpningen ser relativt naturlig ut, men dere du ser på veggene på innsiden lenger inn at det er gravd ut. Da tar jeg en stone cunning check. Se hvem som, hva slags vesener som har lagd denne hulen. Skal vi se. Da kan jeg gjøre en history check. Og så får jeg dobla proficiency bonus på sjekken når det handler om steinarbeid. Skal vi se. Ja, det hjelper meg vel veldig liten rulle 3. Ja. Det du kan se er at hovedåpningen der hvor bekken renner, er mest sannsynlig gravd ut av vannet som renner der. Mest sannsynlig har det rent større mengder der tidligere, som har lagd den åpningen. Mens når du ser at det er en sti der, og at det, ligger, at det er litt åpninger inn på sidene, så ser du også at det er... Det er tydeligvis gravd ut for hånd. Mest sannsynlig så er det en, bare en gruve fra gammelt av, brukt til å utvinne mineraler. Ok. Men, ser det dvergisk ut? Dvergene lager jo veldig fine. Nei, det er veldig grovt. Det er veldig egentlig bare for å komme seg inn i fjellet effektivt som mulig. Det er ikke lagd med noen utsmykninger eller for å være noe oppholdssted. Det er bare grove fjellvegger og... Ja. Skjønner. Skal vi gå inn, gutta? Jupp. Etter ut. Da går jeg over bekken og inn den stien. I det du gjør det, så kan du rulle en perception. Ja, det. 13. Ja. I det du går over bekken, for å komme deg til andre siden hvor stien går inn i hulen, så hører du et lite, hva skal jeg si, et lite, en lyd fra busken som høres som en kvist som brekker. Hører noe røsling i busken, og så når du snur deg bort dit, så ser du at det ligger to gobliner i et liten hulrom i busken, som... Når du ser dem, så ser du at de akkurat har sett deg også. Så kan dere rulle initiativ. Okay. 4. Ni. 11. Ja, da goblinene ser... Så deg, eller fikk mest sannsynlig øye på deg det du trasket gjennom bekken. Og får da første sjanse til å reagere. De
fyrer av en pil hver mot deg. Ja. Det, mot AC 18. Da var det en som treffer fjellveggen ved siden av deg. Mm. Og den andre treffer så vidt. Mm. Med en skade. Jeg tror det. Ja. Det var grei. Så den snira låret ditt da. Ja. Og da er det Kulgan sin tur. Du ser da at det flyr to piler ut av buskene, og du ser veldig tydelig at Grimar har fått øye på noe i buskene, og så skjønner veldig fort hva som skjer. Men ser jeg de, liksom? Du ser når du på en måte, titter, for du... Ja, du har mørkesyn, har du det? Ja. Ja. Så du ser at nå som du på en måte ser nøye etter, så ser du at det ligger to figurer inne i busken i goblin-størrelse. Ser det som det er vanskelig å treffe dem med range attacks? De har, ja, cirka half cover, vil jeg si. Noe som gir dem... Half cover er pluss 2 til AC. Ja, okay. Ja, okay. Total cover, det er... ja. A target with total cover cannot be targeted by an attack or spell. Men det er bare hvis angrepet du tomma... Ja, for de har cover fra alle kanter, eller de ligger i den busken? Nei, det ser ut som åpningen den smunner ut på baksiden av buskene. Okay, der hvor dere ikke kan se. Så de på en måte har kommet seg inn i buskene derfra, da har laget det sånn, litt sånn hideout inn i busken. Skal vi se, jeg skal bare sjekke ting. Hvor langt unna er det med? Jeg vil si det er cirka 20 meter. 20 feet liksom, eller 20 meter? Nei da, en fot er vel... 10 fot er 3 meter. Er det ikke sånn da? Jo, det er cirka. Ja, 10 meter vil jeg si det er, kanskje. 10 meter. Så det er da 30 fot. Ok. Jeg må bare slå opp et spill her. Ja. Hvor langt unna de to kameratene mine er? Gabrant har... Det eneste er at Grimar har gått opp til munningen av hula. Dere to står sånn cirka her ved bekken. Mm. Hvor er goblinen omtrent? Dere kan se de ligger sånn cirka der, i busken. Så jeg burde ikke... Catcher jeg de i stad på perception-checken når jeg rullet 21? Nei. Fordi... Nei, de gjorde ikke det. Nei. Ja. For da måtte du rundt på bakken. Men jeg må over bekken, da. Er det noe lavere movement speed i bekken, eller? Nei, ikke fordi den er såpass grunn, så du får ikke noe... Det er ikke noe vanskelig terreng i bekken. Ja, jeg... prøver å kaste Dissonant Whispers. Men jeg... men det eneste det har en verbal component, så jeg må si noe. Ja. Men det står at du visker det. Ja. Så jeg prøver å viske det så lavt at ikke Boye hører det. Ok. Da kan Boye gjøre en perception check. Hva er DC-en da? Prøver å viske så lavt at jeg ikke hører det? Ja. Hvor langt unna står den da? Hva er spellcasting? Da kan dere conteste... du kan ta kaste for spellen din, Tomma, og så kan han conteste med perception på om han hører... Ja, men jeg skal jo ikke egentlig kaste... Jeg kaster jo ingenting. Det er de som skal gjøre en save. Ok. For jeg kaster den ikke på Boye, men jeg prøver bare å gjøre sånn at han ikke hører at jeg kaster spell. Ja, men skal vi se... Poenget er at jeg prøver å skjule at jeg er magiker da, ikke sant? For det er, ja, jeg skjønner. Det er ikke så veldig populært. Ja. Skal jeg rulle? Har du rullet? Jeg vet ikke hva jeg skal rulle. Nei, jeg lurer på om dere skal conteste for å se om han hører at du sier om du klarer å si det lavt nok overfor hørselen hans. Men hvis det er... Da kan dere ikke bare conteste og si det til seg selv som mumling lavt, da. Ja, vi kan godt si det, og så... Med mindre Boye kritter, så hører han ikke. Ja, for jeg tror ikke det er noe, jeg tror ikke det er noen synlig tegn på at det skjer noe heller. Nei. Det spillet gjør da, at jeg visker en liten melodi, egentlig bare. Ja, ok, ja.
Og så... Skal vi se. Nei. You whisper a distant melody that only one creature of your choice within range can hear. Så det bare han jeg okay, prøver ja. Å gjøre sånn. Hører du uansett? Ja, ok. Men det greit. Da ja. Får du ikke gjort noe sjekk på det. Skal vi se. Ja, så han... Terrible Pain, så han må gjøre en wisdom save, han døden. Mm, skal vi se. Mot... En av de goblinene. Mm. Da, han feilet, han fikk en ener, så... Ja, han må slå 13. Da tar han 3d6 med psykisk skade. 3d6 med terror, psykisk terror, ok. Ja. Så da skriver vi... Eller du kan gå til rulle, du, hvis du vil. Ja, nei, rull skaden, du. Det, ja, da må jeg... Skal vi se. 3d6... Han tar 7 skade. 2, 3 og 2 ruller. Ja, han, du ser han tar seg til hodet og blir ordentlig desorientert. Du ser nesten at han blir rød i ansiktet av anstrengelse og bare faller bevisstelig og sånn. Ja. Ja, for det er en del til av spillet, men hvis han dør av det, eller hvis han på en måte går ned av det, så skjer det. Ja, han bare faller om og blir livløs. Ja. Det var for mye for et lite goblinhode å takle, tror jeg. Hvor langt er det opp til de buskene nord for oss? Nei, det er vel en 6-7 meter, tenker jeg. Jeg løper dit. Kast meg inn i busken. Ja, du hopper inn i busken. Ja. Ja. Da er det Gabrant sin tur. Mm. Skal vi se, da er det bare én gjøk jeg trenger å ta med av, da. Ja. Jeg regner med at jeg ikke ser han såpass at jeg kan skyte med pil og bue der jeg står med lampene, egentlig. Mm. Nei, du har 10 meter cirka, du. Ja, du kan se på en måte siluetten hans. Ja. Men det er veldig utvisket blant kvisten og sånn, så du kan få en disadvantage på range attack mot han. Du ruller to terninger og tar det laveste. Ok, to D20 da, altså. Ja. Mm. Ok, skal vi se hvordan funker det her. Jeg må bare sjekke longbow, for det er sånn der, kan det hende at jeg like gjerne kan vurdere å bevege meg bort. Ja, du kommer deg bort på. I busken. Det gjør det. Ja, da tror jeg heller rusler bort dit og stinker med begge sverdene mine. Ja, skal vi se. Du kommer deg bort til busken og... Skal vi se, det er vel... Du har 30 fot. Ja, altså, du sa kommer, jeg bare... Du kommer deg akkurat rundt busken og på baksiden, hvis du ønsker det. Ja, da gjør vi det, da. Ja. Du går rundt på baksiden av busken, da får du... Ser du at det er litt flere busker her, men det er en åpning som... Du ser, de bruker som et hideout, eller sånn lookout-område. Ja. Og du ser da den uthul... Hæ? Er det flere av dem der? Nei, det er bare de to. Ja. Og det er en uthuling i busken, som sagt, som de da ligger inne i. Ja, det er greit. Da går vi dit, og da svinger jeg med begge mine sverd. Jeg drar vel lese litt bestand. Siden Swordsword har finnet, så kan jeg bruke dex i stedet for strength. Ja. Da har jeg en høyere å forholde meg til. Ja. Så jeg er 15 pluss 2 på første og 15 på andre, frem til jeg får 2 weapon fighting, eller 2 handed fighting, eller hva det er for noe. Så da ruller jeg først 1, da ruller jeg 5. Ja, den bommer ganske greit. Du ser han ruller til side i det han ligger der og klarer å komme seg unna det første sverdet ditt. Så 17 pluss 5 var da 21, så det holder ikke. Da prøver jeg en gang til. 17 pluss 5? Jeg blir ikke det, ja. Du sa at du fikk 5, jeg. Nei. Nei, men da 22, det holder massevis. Eller vent da, nå ble jeg usikker. For det er liksom, jeg ruller, og så skal jeg legge på deksen, eller bare modifieren? Deksen pluss modifieren. Ja, bare modifieren. Eller, har du lagt til... Fordi du får pluss 2 for modifieren, så du legger det til dexterity-modifieren din. Jeg rullet en 5-er, liksom. Ja, da bommer du. Ja, da bommer du. Ja. Med mindre du har 12 i... Nei, eller 10 i bonus, så... Det har jeg ikke. Nei, så da han ruller unna første slaget ditt. Ja. Da går vi for slag nummer 2. Det var også ganske størselig, for der rullet vi en 1-er, så det... Du, i det du skal slå, så henger du faktisk armen din fast i noen av buskene. Fordi uthullingen er såpass lav, så den når deg til brystet, så når du skal slå, så klarer du faktisk å hekte sverdet og armen din i busken. Så du kommer ikke frem med sverdet en gang, og du ser goblinen få litt sånn overrasket, sånn glede i ansiktet, sånn. Og så er det Grimar sin tur. Kom her nå, din stygge grønning!
går jeg, drar frem skjold og hammeren og tusler bort til den og slår etter den. Ja, du går på baksiden der hvor Gabran står. God dvergestil. Ja. Ja. Tolv totalt? Jupp. Jupp. Nei, du, han klarer å... Han ser deg komme gående, og klarer faktisk å rulle tilbake der han lå først når Gabrant slo mot han, sånn at han bruker Gabrant litt som skjold, så du på en måte bare slår ved siden akkurat der hvor han lå tidligere, når du kom. Ok. Men nå er han innesperret, så han skal gjøre en... han skal gjøre en dexterity-check for å se om han kommer seg ut av hula. Ja, han feiler på den. Prøver å snike seg ut mellom dere to, men dere to er store nok til å dekke mest av åpningen av den hula han er nå. Så han blir faktisk liggende der, og ser ingen annen utvei enn å ta sverdet sitt og hakke mot Gabrant. Oi, oi, oi. Jeg er vel lettest mål der jeg står med sverdet som sitt. Ja, han, siden han ligger, så... Ja. Så i det han løfter sverdet fra bakken og skal slå mot deg, så rekker han ikke langt nok. Så i det han slår, så slår han, han ligger liksom med bena mot deg og slår, og merker liksom, blir, får litt sånn skuffet uttrykk i ansiktet sitt i det han merker at sverdet ikke når lenger enn sine egne føtter. Mm. Og bare blir liggende og ser dum ut. Da er det Kulgan sin tur igjen. Jeg tror bare jeg blir her, altså. Du bare blir i busken, ja. You guys can dere, må minne meg på, dere må minne meg på hvis dere føler dere spiller etter noen av tradesene deres uten å få anerkjennelse for det, for jeg husker ikke alltid hodet sånn... Nei da, nå spiller jeg etter... etter... Survival? Ja, ja. Ja, innenfor det, ja. Da du bare blir liggende, bruker ikke noe action på noen ting. Du readyer en action, kanskje? Jeg vet ikke om du kan det lenger. Jo da, du kan ready en action. Hvis du ikke velger brukeraction, så kan du ready en, ja. Sånn at du er klar hvis du plutselig popper inn i... En ja, gjør et angrep mot deg eller ja, noen ting da. Hvis jeg popper en inn i busken for å slå meg, så er ready jeg å slå han med øksa ja, ja, så du ligger klar til å ta noen som eventuelt skal overraske deg. Ja. Da er det Gabrant sin tur igjen. Ja. Har jeg fått løs armen min nå, eller? Ja da, det bare var den når du hogga, så var den igjen, så du bare drar den tilbake, så er den løs. Og jeg svinger med begge sverdene igjen, jeg. Ja. Her må han skal stryke meg. Noe som han lo av meg i stand når jeg bomma, det... +2 = 13. Du ser han ligger og prøver å gjette litt seg frem til hvor du skal slå, for akkurat hvor han skal rulle, og... I det du slår, så klarer han faktisk å gjette riktig sånn i siste sekund, så han på en måte ruller rundt på siden, og sverdet ditt liksom treffer akkurat bak ryggen hans. Mm. Så du løfter sverdet, så ruller han tilbake på ryggen, og gjør seg klar til å anse hvor det andre slaget kommer fra. Ja, for det blir spennende å se, da. Det ble 13 det også, da bommer jeg vel igjen, ja, tenker jeg. Ja, da ser han hvor det klart kommer fra, og klarer å rulle over på andre siden, så den også treffer ned på samme måte, så han ligger liksom og bare ruller fra side til side for å dodge slaget dine, da. Ja. Da er det Grimmar sin tur. Get ready for the pain! Du ser han begynner å svette og bare skjønner at han ikke klarer å dodge dette for alltid, så han... Så han begynner å bli ganske desperat, denne goblinen. Det er en treff. Han prøver å anse hvor hammeren skal treffe fra deg også. Og i det du slenger det med hammeren, så prøver han seg på å rulle til høyre. Men klarer da å gjette feil, så i det han ruller til høyre, så slår hammeren din ned på han og treffer han i hofta. Og egentlig bare deler overkroppen hans, bare smadrer hofta såpass at bare... At livet løsner fra hoften og resten, og det bare åpner sånn svært sår, og det bare tyter ut litt innvoller og diverse, og han er ganske ferdig. Ja. Du må sette en R-rating på den videoen her, altså. ja, da er det ut av initiativ igjen. Ja. Da kommer jeg ut av busken. Gabrielgården! Ja. Sjekker om han har noe stasj større for oss. Ingen av de har noe annet enn... En shortbow her, og et shortsword her. Eller en scimitar, da, er det. Ikke noe du trenger, så da...
Jeg er keen på en short sword, men jeg kan ikke bruke det. Ja, der er vel ikke noe vits, om ikke du gidder å bære på det for å selge, da. Nei. Jeg kutter av ørene på begge to. Du kutter av ørene, ja. Da... Kutter av du kan få gjøre... hei, ho. Du kan få gjøre en... Har du kniv, eller har du sverd, Lasse? Har du noe annet enn hammeren din? Nei, hammeren min. Det går jævla dårlig å kutte av øret med hammer. Da knuser hodet på til øret faller av. Ja, ok, du kan gjøre strength check for å se hvor godt Ellers det er. Eller så kan man ta short swordet til en av de, og så slice øret med det, da. Ja. Ja, det kan du gjøre. Du kan gjøre strength check for å se hvor clean du klarer å kutte av øret hans. Jeg trenger ikke ha det clean, jeg skal bare ha øret. Men jeg kan godt gjøre det, skal vi se. Strength, skal vi se, det ble 19. Ja, du... Du skjærer det opp som du skulle skjært en filet, og liksom får ordentlig rene, fine kutt, så du får... Får så å si hele goblinører uten noe, uten noe kjøttfiller og gris og greier, så det... Du klarer å få tak i fire goblinører. Putter dem i pouchen min. Ja. Fire goblinører notert i inventaret, Lasse. Yes. Sånn, det er bare noe, det er flere igjen, men vi må vel bevege oss inn i denne hulen. La oss fortsette, det er ikke veldig bra. Det er han som står og sover. Ja, hvor ble du av forresten? Jeg vil ikke dø. Nei, men... Nei. Men hvorfor leide egentlig... Gundren inn deg, det ser ikke ut som du til å vokte en last med varer, det ser ikke helt det er ingen kriger du skulle bare den veien, ass ja, altså, ja, du bare leide deg du får betalt for å reise med vogna ja. Betalt for å gjemme deg buskene, det er ikke dårlig det er ikke dårlig det er ikke dårlig, ok yes, nei, men vi får ta og setter om vi får reddet disse gutta. Nei, åja. Vi regner med at de lever, eller? Yeah, yes! Det så må... bare... Det så ikke noe blod i området der hvor hestene lå, annet enn hestenes egne sår og sånn, og... Dere har sett at det blir dratt mot den hulen her. Så, som dere vet... Etter det dere vet, så spiser ikke goblin menneskelik og dvergelik, så... Dere kan ta en... Ta en råsjans og gjette på at de lever. Vi får ikke betalt om de er døde heller, så... Nei, det er for sånn å tenke på. Yes, jeg går inn, ja. Ja, ja jeg inn, følger på rett bak, ja. Du følger etter. Vil våre eventyrere finne Gundren og Sildar spist opp av gobliner? Vil de selv bli spist? Er det busker i hulen for kuldan å gjemme seg i? Og hva skal Grimar med disse goblinørene? Følg med og finn ut i neste episode av Terningkast spiller Dungeons & Dragons!